dag feirer vi 10-årsjubileum til DEMBRA, Demokratisk beredskap mot rasisme og antisemitisme, et skoleutviklingsprosjekt. Der har vi nå en konferanse der vi tar for oss håndteringskompetanse og hvordan stå i en vanskelig og utfordrende hverdag i skolen. Så de som er med er litt sånn varierte jobber der alle kanskje har til felles at vi jobber med unge, da. Vi har brukt en del av nettverket vi har både som et freds- og menneskerettighetssenter, men også som et DEMBRA-organ. Så ville vi gi litt av det her ut til deltakere og lærere i regionen. Så i tillegg til mobbeombudet så er Ingvild Kari Gran her og snakker om skolevegring. Kristian Skotnes er jo universitetslektor i fagdidaktikk på NTNU. Prøvde å fokusere på det at vi må løfte frem mangfold av fortellinger i klasserommet, sånn at alle elever føler tilhørighet, identiteten sin blir knyttet til den tilhørighet, at de får tillit til den felles fortellingen. Der tror jeg vi må se litt kritisk på hvilke fortellinger som får plass i norske klasserom, ikke sant? For i et flerkulturelt klasserom da, så vil det potensielt være mange som sitter der og ikke føler en tilhørighet til den fortellingen da. Flippe klasserommet eller snu det litt og åpne opp for undring og utforskning og spørsmål som tillater elevene å komme med de fortellingene selv, da. Altså der hvor elevene selv blir ressurser. Plassen her har jo blant annet vært et resultat av lite mangfold, så det gir jo det hele ekstra tyngde, det er klart. Falstadsenteret har kompetanse i å formidle og egentlig jobbe med sånne type tema som gjør at vi er rustet for å stå i det her sammen med lærerne og jobbe med sånne tema som kan være litt vanskelig og sensitiv eller kontroversiell i skolen. Vi synes jo det er veldig fint å kunne invitere inn folk til å legge arrangementene og samlingene sine her, uavhengig om de bestiller konkret innhold fra oss eller ikke. Det blir jo gjerne for dårlig tid da, til å kunne se på alt vi har by på. Man får ikke sette seg ferdig her da, bare på noen timer, sånn at veldig ofte så får vi tilbakemeldinger om at de vil gjerne komme tilbake og se mer. Ja, det er også noe vi har hørt i dag.